Hør da, jeg bare... Gå tilbake til de tøffe kompisene dine. Du vil vel ikke at de skal se at du henger med meg? Kan du ikke være så snill og høre på meg? Jeg vil gjøre hva som helst. Jeg er blitt Elisa frelst. Jeg kan være slave. Jeg kan kysse din fot, for jeg var en idiot. Flaks at jeg er så bra på å rydde opp i rot. Hvis jeg legger meg ned, så kan du tråkke på meg. Jeg tråkker ikke på folk som ringer nede. Være prins på en hest, kom og redde deg. Jeg er allergisk, bare så du vet det. Hva med en gul stol? Jeg kan bære deg. Jeg kan så gå helt for meg selv. Men jeg håper